Lasse Billington, du har deltatt her på landskonferansen for kreftsykepleie i dag for å fortelle om din historie som tidligere kreftpasient som nå lever med senvirkninger. Kan ikke du fortelle litt kort om din historie og om de viktigste tipsene dine du har kommet med til kreftsykepleiere her i dag? Ja, takk for det. Jeg hadde endetarmskreft og måtte amputere den, og lever da med stomi i dag. Lever et fullt og helt og godt liv, men jeg har noen senvirkninger i form av en fatigue, i hvert fall lettere fatigue-variant, som gjør at jeg blant annet kan bli veldig satt ut av støy, så jeg trenger noen tilpasninger og sånn i arbeidshverdag og sånn. Det går fint. Men det som er budskapet min her i dag, det er all den usikkerheten vi møter når vi er kreftpasienter. Særlig etter at du er ferdigbehandlet og kommer hjem og skal klare deg for deg selv. Kunnskap er mestringsmakt, i hvert fall er det det for meg. Så jeg har vært aktiv med å søke kunnskap hos alle rundt meg, med Kreftforeningen, Pasientforeningen for min krefttype, Montebello-senteret, Kreftkompasset og seksologen og andre som kan på en måte hjelpe meg med å mestre senvirkningene mine. Så oppfordringen til kreftsykepleierne er å være flink til å gi oss den kunnskapen de har, og sende oss videre til andre med kunnskap som de ikke har selv, rett og slett. Du nevnte blant annet dette med at stadig flere overlever jo kreft, og da må jo enda flere leve med disse tingene. Hva tenker du må gjøres på sånn systemisk nivå for at flere skal få oppfatning for denne problemstillingen? Det er jo i og for seg mye som kan gjøres. Pakkeforløp hjem er jo en del av det. Så er det ikke sikkert at det passer alle som er veldig arbeidsføre og sånn. Og da har du også en kanskje bedre dialog mellom pasientforeninger, kreftforeningen, helsevesen og arbeidsgivere egentlig, på hvordan man kan sørge for at folk med senvirkninger fortsatt kan få lov til å leve et fullverdig liv med en god jobb. Vi har mye vi kan fortsatt gjøre i yrkeslivet. Og som du sier, heldigvis flere overlever kreft, men det betyr at vi også får flere med senvirkninger. Så dette kommer til å antagelig være en problemstilling som blir større fremover.